Da har vi kommet til oppgave 2.5, som handler om klassifisering av ligninger. Da husker vi det fra teorien at det er to faktorer som er med å klassifisere en ligning. Det er for det første antall variabler, altså hvilken dimensjon vi er i. En variabel, en dimensjon, to variabler, to dimensjoner, tre variabler, tre dimensjoner, ti variabler i ti dimensjoner. I tillegg så ønsker vi å se på hvilken grad vi har av en ligning, og da handler det om hva slags potens som er høyest. Okay. Så la oss se. Oppgave i. Så dette her, hvor mange variabler har vi her? Jo, vi har bare y, og husk, konvensjonene skal vi alltid benytte. X, y, z, u, v, w er typiske variabler. Så her har vi en sjuende grads ligning, for det at høyeste potens av variabel er 7 i en variabel. Så vi har en variabel, den er y, og graden, den er 7. Så vi kan si at vi har en sjuende grads ligning i en variabel, eller en dimensjonal sjuende grads ligning. La oss se på to. Her har vi 5,3 minus 2x lik y. Hvor mange variabler har vi? Jo, hver x og y. Så vi har to variabler. X, y. Hvilken grad har vi? Jo, det er den høyeste graden her, og det er x i ente og y i ente, så det er grad 1. Så dette her kaller vi gjerne for en todimensjonal førstegradsligning. Så vi sier gjerne todimensjonal førstegradsligning. Dette her er en endimensjonal sjuendegradsligning. Vi kan nå si det her. En dimensjonal sjuende grads ligning. Sånn er det vi sier det. Her så sier vi todimensjonal første grads ligning. Så dette er måten vi uttrykker det på. Tre. Null er lik AU pluss BW pluss D. Og her kommer konvensjonene inn. Jeg kunne ha sagt det at A, B og D er konstanter. Det har vært veldig tydelig. Men det har jeg ikke gjort her, for man skal lære seg også konvensjonene. A, B, C og D og E og S, det er parametre, så det er ikke variabler. Mens U og W, det er typiske variabler. Så her har vi to variabler, U og W. To variabler. U og W. Og graden her, det står U i første og V i første, så graden er fremdeles 1. Så vi har altså igjen en todimensjonal førstegradsligning, akkurat samme som i oppgave B. Okay. Til slutt, så har vi 0 er lik Z i femte pluss Y i fjerde pluss Z i sjuende pluss 1. Så hvor mange variabler har vi her? Ikke si 3, for husk at Z er her og her, men de har forskjellig potens. Så vi har bare to variabler, Y og Z. Så da, hva er graden? Jo, det er den høyeste potensen her, og det er da 7. Så vi har en todimensjonal sjuende grads ligning. Bare for å
utvide litt. La oss nå si at det hadde stått x her i stedet for z. Da hadde vi hatt tre variabler, og da hadde det stått tre dimensjoner der. Hadde det stått z i 12. her, så hadde det vært to dimensjoner i 12. grads ligning. Okay. Så håper jeg at denne klassifiseringen av ligningen nå er klar for dere, tydelig for dere.